Sommeren i anmarsj. Gruer deg litt å ta fram den gamle klipperen? Jeg tror løsningen for deg vil være å kjøpe en Husqvarna Automover hos AK Maskiner. Du har kanskje gått rundt og tenkt på hva skal jeg kjøpe av gressklipper i sommer. Jeg vil sterkt anbefale deg å vurdere en robotklipper. En robotklipper er en veldig enkel maskin. Den går ut på plenen din hele sommeren, klipper plen veldig ofte, men lite. Det har en veldig stor gevinst på plen. Du får en veldig tett og fin gressmatte. Biologisk, når du klipper gresset lite, så får du en veldig tett og fin vekst på gressplen, som gjør at den tåler veldig godt slitasje og eventuelt tørke. Husqvarna har et veldig stort utvalg av robotklippere, og tilsynelatende så kan de se ganske like ut, men det er en forskjell. Og hovedforskjellen på robotklipperne er hvilket areal de i prinsippet klarer. Helt ifra små villehager, de store komplekse parkanlegg har vi maskiner som vil klare. Forskjellen på maskinene er også at de klarer noe mer komplekse plener, de klarer gjerne litt brattere bakker. Og på de mest avanserte maskinene så har du også det vi kaller for Connect, at du kan koble deg opp imot en telefon. Da vil du kunne styre robotklipperen med tider den skal klippe, hvilke dager den skal klippe, og du vil eventuelt også få en feilmelding på telefonen din hvis den skulle stoppe. At du da har en trygghet gjennom hele sommeren, selv om du reiser bort, så kan du vite at robotklipperen din, Husqvarna Automover, fungerer uansett. Og selve toppmodellen har vi jo nå også fått da med en slags firehjulstrekker. Og den har jo da veldig mye bedre framkommelighet i bratt terreng. Den har fire like store hjul, og når den da er midjestyrt, så vil den vri seg rundt og komme opp de mest kompliserte hager. Så jeg kan med hånda på hjertet si, det finnes vel ikke en hage hvor den her ikke vil ta seg fram. Den kjører i veldig bratt terreng og klarer faktisk helt opp i 70%. Hvis du ønsker å kjøpe en robotklipper, så vil jeg absolutt anbefale at du tar kontakt med AK Maskiner. De vil i sommer ha veldig mange gode, fine tilbud til dere, som gjør at du også kan ta med en gammel bensinklipper. Du kan få en innbyttepris på den for å kjøpe en X-Line-modell på Husqvarna. Og når du også tar kontakt med AK, så kjøper du deg en form for trygghet. Du oppsøker fagpersoner som vil gi deg riktig råd. Du har en trygghet i at du velger riktig maskin, som gjør at du vil bli fornøyd år etter år. AK Maskiner har også et veldig godt tilbud til deg som vil ha hjelp til installasjon. De har profesjonelle folk som kommer hjem til deg og legger installasjon på en profesjonell måte som gjør at du har en trygghet i at dette vil fungere fra dag 1. Du har også en mulighet for, på flere AK-avdelinger, til å ta det vi kaller vinterlagring, at de vil ta maskinen tilbake igjen på høsten. De vil pleie den, vaske den, rengjøre den, oppdatere programvare og ta godt vare på den gjennom hele vinteren, slik at du over tid vil ha en robotklipper som fungerer optimalt år etter år.